Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. I dag det video nummer 3 I juli-bloggen vår om glutenfritt. I dag skal vi lage wrap. Vi skal ha en lunch-wrap og en middags-wrap. Og de wrapen, kan jeg få sagt det mer ganger, de vi skal bruke, det de her fra Kjær. De her. Vi har bare varmet dem litt I mikrobølgeovnen, fordi stekeovnen vår jo ødelagt, som dere vet. Men I hvert fall, nå skal vi sette sammen lunchwrappen, og det vi trenger da litt smørost. Vi har valgt å bruke kyllingpålegg, og så trenger vi litt tomat. Det første vi gjør da at vi bare smører smørosten på som et sånt underlag. Så legger vi kyllingen på midten. Her kan man jo bruke masse forskjellige pålegg. Spekeskinke godt. Ja, vanlig skinke, hva som helst. Så legger vi litt tomater. Man kan selvfølgelig også ha på masse annet grønnsaker som man synes godt. Man kan legge litt salatblader i midten, i bånd, hva man vil. Jeg tar også et lite dryss med pepper over til slutt her. Og så bare ruller vi sammen. Og så har vi en flott wrap som vi kan ta med oss til lunsj. Neste middagswrappen. Her jo, altså muligheten uendelig, man fyller det med det man har lyst til. Jeg har valgt å bruke et kebabkjøtt jeg har kjøpt I Sverige, for det godt krydret og det setter litt ekstra smak. Det andre vi trenger det litt grann hvitløksdressing, grønnsaker man velger helt selv. Jeg har valgt paprika og stekt sopp, som jeg også har peppret. Og da skal vi bare begynne å sette sammen. Da gjør jeg det samme med, som jeg gjorde med smørosten, og jeg bruker dressingen som en sånn bindemiddel helt nederst. Selvfølgelig, man må ikke ha hvitløksdressing, det synes man det best med barbecue eller vanlig rømme eller hva man vil. Så legger vi på litt kjøtt. Litt paprika. Paprikan også, kan jo også stekes, men jeg ikke noe glad I stekt paprika, så da valgte jeg å ikke gjøre det. Og så helt til slutt, sopp. Og så ruller vi sammen. Og så har vi en flott middagswrap. Det her var wrappene våre. De ser veldig gode ut. Jeg tenkte jeg skulle fort med å smake på den lunchwrappen, bare for å se hva det for noe, holdt jeg på å si, om det bra. Veldig godt. Legg igjen en kommentar under her og fortell oss om ditt favorittinnhold I en wrap. Så kanskje vi får litt flere ideer vi også. Tusen takk for at dere så på. Like denne videoen her hvis dere liker denne bloggserien. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi I morgen. Ha det!